Nå har jeg snart på. Da hadde vi tenkt å prøve å gå en tur til monolittbruddet for å se hvordan det ser ut, for det har vi ikke gått før. Her kommer Stine og... Hæ? Nei, jeg bare snakker til kamera. Er det noe å snakke da? Får du noe svar? Nei. Stine og Stella kommer gående her. Her er vi innerst på Hovsveien. Og går da veien ut til monolittbruddet. Stine er ivrig og tar bilder. Hva er det han å gjøre når vi går på tur? Ja. Her er han hogd en del tømmer. Her ser vi innover det som heter Iddefjorden her ute. Rindalsfjorden kommer litt lenger inne. Så vi skal da gå videre utover her slik. Her står øksa i stabben han da oppe, ser jeg. Så her holder den tydeligvis på om dagen. Nå begynner vi å nærme oss sjøen her, så det er ikke så veldig langt igjen til Monolittmuseet, hvis man kan kalle det det da. Her har vi Stella som står og venter på mormor. Har ikke lyst til å gå før hun kommer. Ja, mormor kommer. Ja, mormor kommer. Så fin jenter, ikke? Ned. Her er veien til det siste huset på ytterst på Hovsveien. Og her kommer vi da ned til stien som går ned til sjøen og til monolittbruddet. Det er her da monolitten i Vigelandsparken i Oslo er tatt ut. Og vi kan se ned her, det er folk der nede som, her er det rasteplass man kan grille og kose seg og det er forskjellige ting. Her er det bratt utfor, her er det tatt ut mye. Ja, forsiktig her, Stella. Ser vi litt over til Sverige der borte. Sitter du fast? Ja, hei Stella. Nå er du møkket, det. Hva? Ja.
Så her er det sittebenker, og her kommer jo folk og legger til om sommeren. For det er jo en del båttrafikk hit for å se på museet her. Det er et lite museum inni i den lange tremonolitten som ligger der i dag. Her har den hjortestand, så det kommer en bekk rennende ned. Ovenfra her. Det er jo rester av stenbrudd over hele, for hele området her var jo stenbrudd før. Det ligger rester av gammelt skrot. Sykkelhjul og veier, og ser jo ikke akkurat så veldig pent ut, men det skal ryddes bort med tiden der. Rester etter gamle brygger ser det som her borte. Det ligger svære steinklosser med bolter i. Her oppe ser det som det har stått et stort hus, for det er i hvert fall kraftig grunnmur som står igjen, så det har nok vært et eller annet. Sikkert også tilhørt stenhoggermiljøet her, vil jeg tro, uten at jeg kan noe om det. Så da blir det å klatre åsen opp igjen for å komme opp til bilen og hjemme.